Da vil vi i Kyst og Fjord takke alle våre lesere for følget i 2016. Med et ønske om en riktig fredfylt julehøytid og et godt nytt år. Det ønsker vi gjennom visa Ves Vintersol Kverv av Nord-Norges egen poet Helge Stamnes. Og her fremført av Kyst og Fjords visesanger Ørjan Larsen. Nå slokkes en dag som så vidt rakk å gråne, og viser frem landet i skjønningsblå stund. Og gjemt bakom fjellen i øst står en måne, som snart skal strø sol over fjorda og sund. I sørligen stime og lys over tinden, der dagen blør ut når han slokner for godt. Og vi står igjen med oss sjøl og med minna i mørketidslyset, der allting blir blått. Mitt vinters tanker tar rom i mitt sinn, for året må følge sin kurs og kalender, og stian blir tungt røv når lyset forsvinner. Men hold meg i handa og lær meg å vente, og solkvarvingstimen da allting skal snu. I mørketidslyset er varme å hente som har mot til å trosse og tru. Ja, streif mine strenger og løs meg i to til landet som kviler i mitt vinterstid. La mørketidstankene og høstdepresjon få vike for strofer av blå poesi. Vi lever med rest av en sommer i minne, i lengting mot dagen vi ikke har fått. Men kommer du meg nær, skal vi solvarmen finne. I mørketidslyset, der allting blir blått.